Ja vel, da er det klart for episode 7. Det blir en kort episode, og det skal kunne gå litt på begrepet bioteknologi. Helt kort så kan vi jo så se litt på den tegningen her. Jeg synes den litt fin. Her har vi noen sånne tradisjonelle griser. Og så ser du på den grisen her, så er jo det fremdeles en gris, men så aner du jo noe greier her. Klart, og når de sier good fat, så er jo det selvfølgelig omega 3. Det har grisen lite av utgangspunktet, men her har de altså laget en gris som har det gunstige fettet der. Den grisen finnes ikke ute i naturen. Det finnes ikke noe sånn kryssning mellom laks og vilsvin. Og det her det begrepet teknologi kommer inn, da. For nå er det vi menneskene som begynner å bruke denne biologien, slik at vi får noe nytte av det på en eller annen måte. Det vi ser dermed at vi ikke har nytte av naturen sånn som den er. Men vi kan gjøre noen ting med naturen med hjelp av teknologi, så vi får enda mer av det vi ønsker oss. Så dermed at vi bruker teknologien for å oppnå noe nytte, og vi bruker en litt sånn teknologisk spissfindig, sånn at vi ikke bare sitter og venter på at naturen kommer noen ting, men vi tar litt tak selv og griper inn her. Og det er jo det vi ser i kompetansemålene. Her snakker vi om modifisering, altså da modifiserer vi endrer noen ting, og så kommer ordet teknologi, og det er jo typisk menneske, og begrepet foredling, det er også å gjøre noen ting enda bedre i en eller annen hensikt. Om det til sjuende og sist viser seg å være bra, det får vi nå se, men foredling, altså at du da gjør noen ting enda mer nyttig. Og vi tar tak i planter, og vi tar tak i dyr, men merk nå at de ikke nevner mikroorganismer som bakterier, det er egentlig litt rart, for dem er absolutt med. Og i den teknologien kan vi ikke bare bruke det til foredling, til sånn foredling av planter og dyr, da tenker vi ofte mat, men vi skiller ut den medisinske bruken av bioteknologier som et eget mål. Det er vel kanskje for å holde litt ifra denne matbiten, for og de store etiske problemene som vi skal borte senere, så ligger nok dem i den medisinske bruken av bioteknologien i hovedsak. Men ikke misforstå meg, det er veldig mange etiske spørsmål knyttet opp til det med foredling av planter og dyr også. Og da skal vi altså gjøre det så vanskelig som å vurdere informasjon og drøfte det harde tak. Og det er litt derfor at jeg anbefaler at dere jobber kanskje flere lag, eller opp til to og to da, på denne oppgaven her, fordi det er vanskelige greier. Og så er ikke noe fasit i etiske spørsmål, men igjen, vi legger selvfølgelig menneskerettighetene og tradisjonell humanisme i botten her altså. Og jeg tenker igjen tilbake på det forferdelsene jeg dro deg med i en episode tidligere her om arv og miljø. Så litt hva du skal gjøre for å komme deg inn i det her begrepet da. I den uredigerte versjonen som du kan gå inn i, så finner du den lenka der. Den er ganske fin, og den er ikke helt blodfersk, men likevel så er den en veldig aktuell. Og da ber jeg deg, legg merke til denne her førsten her. Her er altså en hel høg med eksperter som skal uttale seg om noen ting, og se på kroppsspråket deres.
når de skal prøve å gi svar på hva bioteknologi for noen ting. Og så det vi egentlig sikter på da, det jo at du skal prøve å røyke ut forskjellen på tradisjonell bioteknologi og moderne bioteknologi. Og det skillet der skal vi se litt på. For det ikke så innmari lett. Den tradisjonelle bioteknologien, det den vi har drivet stort sett med, frem til at vi altså begynt med oppdaget og kunne bruke genteknologien. Så her jobber vi altså med stort sett hele organismen. Mens at her borte så jobber vi ofte med DNA. Men moderne bioteknologi, altså her som jeg sier, blir ofte kalt for genteknologi. Det en sannhet med litt modifikasjoner for det begrepet moderne bioteknologi, at det skal være like genteknologi. Det bare sånn bob, altså den litt usann for, som du skal se. Når vi mot slutten av serien skal se litt på det med for eksempel stamceller. Og hvis kanskje innom fostervannsdiagnostikk, så ser du at nei, jobber du med stamceller, så har du har ikke endret noen verdens ting på DNA. Likevel så plasserer vi stamceller trygt inn i den moderne bioteknologien, til tross for at vi ikke driver genteknologi. Så begrepet moderne bioteknologi, og at det skal være det samme som genteknologi, er bare delvis sant. Det vel kanskje det som problemet. Det der gjengen, der når de skal svare, det at oi, de oppdager plutselig at nei, det faktisk ikke så enkelt å skille på, for jobber vi med ulike metoder for moderne bioteknologi, for jobber vi med gener, har vi endret genene eller har vi ikke? Likevel så har vi liksom plassert det der, og det kan nok være litt vanskelig. Så ikke være redd for at du da gjør noe gærlig hvis du plasserer stamceller der, men være samtidig klar over at alt her altså ikke nødvendigvis genmanipulering. Ja, da tror jeg vi klar for å gå videre og skal litt inn i bioteknologien. Og da vil du se at i episode, nå har vi episode 7, i episode 8, så skal vi begynner vi med den tradisjonelle bioteknologien. Og så skal vi ikke forlate naturen helt. For vi skal altså starte opp med å lære oss litt om den foredlingen, og hva er det vi egentlig har tatt tak i når vi ser foredling, hvilke mekanismer er det vi jobber med, sånn at vi nødt til å få med naturlig utvalg når vi begynner å snakke om tradisjonell bioteknologi, for de utvalgsmekanismene som vi ser i naturen, det dem vi bruker når vi driver med avlsarbeid, som vi tenker i hovedsak er sånn tradisjonell bioteknologi, eller i hvert fall del av den tradisjonelle bioteknologien.